Bien la idea. Convenut aleg. Med andre ord. Telling. Du kan gjerne skrive her nå overskriften på side 419. Kan dere gjerne skrive hvis dere vil her nå. Det er da telling. Så da skal vi gjøre to ting helt i starten her. Vi sier det veldig fort. Koblinger. Definere koblinger. Det er forhold som gjør at et bestemt valg kan påvirke det andre valget. Og det er det da som vi prøver å visualisere, at vi ikke har noen tråder her nå. Vi har ikke noen kobling, og ikke noen tråder, eller noen kobling, eller noen ene varmere enn den andre, eller noe sånt. Forget it. Det er ikke tema i vårt kurs. Grunnprinsipp, at det er ingen kobling mellom valgmulighetene. For da blir det alt for vanskelig. Så det er en antagelse. Vi har et grunnprinsipp vi har i kommunitarikken. Og da har jeg lyst til å hoppe over det der, og hoppe over dette. Hoppe over dette, og så vil jeg gå rett på side 100 og... Skal vi se. Hva det er? Rett hit nå, på side 424. Så går jeg på fire situasjoner. Fire situasjoner. Da kan dere følge med der, og jeg kommer til å skrive av tavla nå, så nå følger dere bare med, for jeg skriver ikke noe nytt nå. Jeg sier fra når jeg skriver noe nytt. Det kan være vanskelig å telle opp antall elementer i utfallsrommet. Men dersom, en, uniformt utfallsrom, og dette er så viktig at jeg skriver på tavla, jeg bare skriver av. Dersom, en, uniformt, altså samme sannsynlighet på sannsynlighetsmodellen, eller utfallsrommet, uavhengighet, uavhengige utfall. Da kan vi bruke en egen modell. Urnemodellen. Hvis at dersom vi har uniformt utfallsrom, og det ikke er noe kobling, at det er uavhengighet mellom kulene, kulene er like stor, det er ikke noe tråd mellom kulene, da brukes ofte urnemodell. Her er urna vår. Den ser sånn ut. Og det er sånn som vi sa, kulene er like store, og de er ikke koblet. Tenk deg alle mulige utfall. Et eksperiment er representert ved kuler inni en urne. Så trekker vi kuler etter tur. Da må vi skille mellom. Må skille mellom. 1. Er det med eller uten tilbakelegging? Altså, ofte er det sånn at hvis vi har en kule, skal vi da legge tilbake den i urna? Eller er den ekskludert? Det må vi bestemme oss for. Det er bare to forskjellige situasjoner. Altså, med eller uten tilbakelegging. Med eller uten tilbakelegging. Tilbake. Jeg skriver bare tilbake. Og da mener de vi må bestemme oss for, vil vi se på den ene situasjonen eller andre situasjonen. Det er vårt valg. Eller, to, betyr rekkefølgen noe? Altså, hvis vi får for eksempel mynt, mynt, krone, er det forskjellig fra krone, mynt, mynt? Betyr det noe at rekkefølgen er forskjellig, eller betyr det ingenting? Det er også noe vi må ta stilling til, som vi bestemmer, og som er avhengig av situasjon til situasjon. Så det er de to spørsmålene vi tar stilling til. Rekkefølge. Følge viktig, eller ikke. Vi må skille mellom disse situasjonene. Og avhengig av om vi har det ene eller det andre, så gir det fire mulige
fire situasjoner. Da gir det fire situasjoner. Og det ser vi nederst der på side 425, og da tegner vi opp en sånn fire situasjoner. Fire situasjoner. Nå tegner jeg opp bare en tabell. Så ser sånn ut. Sånn og sånn. Og så sier jeg her bare at her har vi trekning. Oi, sånn. Trekning. Og så kaller jeg den ene for med tilbake. Og her er uten. Med tilbake. Og her er uten tilbake. Med og uten. I tillegg så har vi at rekkefølgen betyr noe. Eller ikke rekkefølgen betyr noe. Så kaller vi ordna eller ikke ordna. Det betyr bare rekkefølge. Rekkefølge. Der er rekkefølgen viktig. Da betyr det noe. Altså det er forskjell på mynt, mynt, krone. Og krone, mynt, mynt. Så hvis rekkefølgen betyr noe, så er det forskjellig om det kommer den ene eller andre rekkefølgen. Men hvis det ikke rekkefølge, noen kaller det ikke ordnet der da. Men de synes ikke rekkefølge. Det er helt greit. Så er det sånn. Da kaller vi den situasjonen her, når vi har med tilbakelegging. Legg tilbake kolene etter vi trukker dem, så de ned og blir med på en ny karusell. Og der rekkefølgen betyr noe, det kaller vi situasjonen igjen. Her, når vi har fortsatt rekkefølge betyr noe, men vi legger ikke tilbake kula. Når vi har trekt en kule, så er vi. Og det er vel sånn det er når det er mest vanlig, for eksempel innen idrett. Altså et land, hvis du, ja, nå har vi trekt Norge, ja, da legger vi dem til sides. Og så er det færre kula i hjulene etterpå. Så den kaller vi da situasjon 2. Så er vi her. Med tilbakelegging, men rekkefølgen betyr ikke noe. Altså det betyr ingenting hvilken rekkefølge, om det er ene eller andre. Så her kaller vi da situasjon 4. Oi, sånn. Og så er vi her, uten tilbakelegging, og ikke rekkefølgen betyr noe. Situasjon 3. Det er de fire situasjonene vi skal se på. Og da ser dere, det er fire situasjoner for urnemodell. De fire situasjonene vi ser på gjelder for urna. Når vi trekker en urne sånn som ta. Der kulene er like stor, og det er ingen tråder mellom kulene. Og vi trekker ut sånn. Med eller uten tilbake. Rekkefølgen betyr noe eller ikke. Da vil jeg at vi tar oss en minipause fra nå. Da slår dere opp på 431 i kompendiet, 431, og vi skal tegne i urne, og den kan dere gjerne tegne øverst her. Så hvis dere gjør det, tar og har litt plass der, så skal jeg nå tegne en liten urne her. Der nå. Øverst der nå, på side 431, så alle sammen ta og gjør det. Kan dere skrive der, og da gjør jeg det sånn, og sånn. Nå tar jeg urne og tegner her nå, for dette er det som er situasjonen. Jeg burde kanskje hatt en tegning der, men jeg tegner den manuelt. En urne ser sånn ut, og så tegner jeg bare sånn, og så er det mange kuler her. De skal være like da, disse der. Det er poeng. Her er det mange kuler. Og så la oss si da, det er, vent litt rann, vi gjør det sånn, kaller vi det N antall kuler. Så skal vi si at det er store Nils antall kuler her. Så generelt så er det store Nils antall kuler. Nils kan være hva som helst. Det kan i prinsippet være null også. Men det er ikke så mye mening da. Og så trekker vi S antall kuler. S er lik
antal kuler som vi trekker, eller antal valgte element. Antal valgte kuler. Noen kaller det element der, da, men vi kan kalle det kuler, det et fett. Og så sier vi her at Nils, store Nils, er lik hashtag da, som sagt. Hashtag er antall. Store Nils er lik antall kuler totalt. Antall kuler, eller element om du vil, totalt. Dette er situasjonen. Og da, vi ønsker å finne her nå. Hvis vi trekker for eksempel da, sånn som vi hadde i stad, vi kan ha for eksempel da 1000 kuler nedi her, 1000 kunder, som, og vi trekker da for eksempel 50 av dem. Eller vi kan trekke 1. Så hvis vi trekker 1, at S-en er lik 1, og så er det 1000 kuler, eller 1000 kunder nedi her nå, hva er sannsynligheten for å trekke kunde nummer 27? Hva er sannsynligheten for å trekke? Jeg skal bare kladde litt på siden her. Bare slik at dere ser det. Kladde på siden, du trenger ikke å skrive dette her. Eksempel. Dere trenger ikke å skrive dette her. N er lik 1000. Og så har vi S er lik 1. Det betyr at de trekker bare 1. Og så er det uniformt, det vet vi jo. Så la oss si det her at de ønsker å finne sannsynligheten for å trekke kunde nummer 27. Fordi at vi nummererer kundene fra 1 til 1000. Men hva er sannsynligheten for å trekke kule eller kunde nummer 27? Jeg vil ha et tall. 1000, eller ja. Så det er 1. Det er 1 delt på n. Eller sagt på noe måte 1 delt på 1000. En tusendel. Fordi at nå skal jeg bare, jeg skal trekke bare 1 nå. Det er det som er greia. Nå tar jeg sånn her, ikke lov å jukse da, så jeg kan ikke se. Jeg skal bare gjøre sånn. Zupp. Hva er sannsynligheten for å trekke kunde nummer 27? En tusendel. Ganske liten sannsynlighet da. Og det er det jeg mener med S. Og det er det jeg mener med N. Og da har vi 4 situasjoner. Og så tar vi nå hashtag kom er lik antall kombinasjoner. Det betyr at hvis de nå for eksempel har halvparten av kulene rød og halvparten grønn. 50-50. Og hvis de da skal trekke, trekke to kuler, hva er sannsynligheten for å få ei rød og ei grønn, for eksempel? Da ser vi at vi må finne antall kombinasjoner. Og når vi da skal se på antall kombinasjoner, så blir det sånn som dette her, er lik en formel. Så antall kombinasjoner, for å slippe å telle hele tiden, så kan vi ha en formel. Og vi skal skrive opp formlene nå, det er så røde formlene her da, det er svaret. Vi skal bare si dere svaret først, og så skal vi begrunne hvorfor det blir sånn etterpå. Så det betyr at hvis vi er i den ene situasjonen, så blir det en formel. En andre situasjon, så en annen formel. Og så videre. Så da har vi her. Skriv opp situasjonene. Sånn. Det var 4 stykker, ikke sant? 4 situasjoner. Så har vi her situasjon 1. Og skriver her sitt 1. Da har vi hashtag komb. Er lik, den er da Nils opphøyd i Sigurd. Hvis vi er i situasjon 2, da er altså antall kombinasjoner lik, jeg skal snart fortelle dere hva fakultet er. Hvor mange av dere husker, jeg har aldri hørt om fakultet før, opp med han. Ja, bra. Det er bra at dere sier fra. Da skal vi si det. Da skal vi si hva fakultet er. 5 fakultet. Det er lik. 1 gange 2 gange 3 gange 4 gange 5. 6 fakultet. Det er lik 1 gange 2 gange 3 gange 4 gange 5 gange 6. 7 fakultet. Det er lik utropstegn 1 gange 2 gange 3 gange 4 gange 5 gange 6 gange 7. Da ser dere hva fakultet er. Skal si litt mer om det etterpå. Men hvis vi
da I situasjon 2, så antall kombinasjoner den formelen der. Altså, det store n-fakultet delt på n minus s-fakultet. Den formelen. Så kan vi slippe faktisk å telle. Når det begynner å bli 1000 og 2000 og 100.000, så blir det fryktelig til å telle jobb, men vi har formler for slikt. Situasjon 4. Komplisert. Skal vi bare utgå I. Utgår I mat 110. Det forekommer veldig sjelden av den situasjonen der, men situasjon 3 veldig ofte brukt. Og der har vi en egen formel, antall kom, som lik en formel der, som vi skal forklare snart. Hvor ns, sånn som dette her, det lik. Skal bare skrive det opp. Det lik n-fakultet delt på n minus s-fakultet ganger s-fakultet. Det liksom formler her nå, men vi skal gå gjennom det ganske snart. Så. Ser vi her. Så da ser vi at det formler. Vi skal begrunne snart hvor formlene kommer fra, så nå skal jeg bare ta dem for gitt, så skal jeg vise dem sannsynligvis på torsdag. Men det vi trenger nå å se på, det følgende. Disse formlene gjelder for alle S. Disse, nå skriver vi bare av, så det jeg skriver nå trenger dere ikke å skrive av, for nå bare skriver jeg av det som står under her. Så nå kan dere bare følge med. Disse formlene formlene gjelder for alle s større eller lik 0. Hvorfor går det ikke an å snakke om s lik minus 7? Er det som kan forklare meg hvorfor det går ikke an å snakke om s lik minus 7? S lik minus 7. Hvorfor kan vi ikke snakke om? Hvorfor gir ikke det mening? Yes, kan ikke bruke et negativt antall. Hvorfor kan vi ikke bruke et negativt antall? Hvorfor kan ikke S-en være negativ? Ja, det går ikke an å snakke om å trekke minus 7 kula. Det gir ikke mening. Det kunne vært en tolkning sånn som du skulle legge opp igjen, men det det ikke. Så vi snakker om at det minste tallet vi kan velge, det null. Og det går jo an å velge. Så la oss bare se det trivielle først. S lik null. Ingen kuler valgt. Den grei. Situasjon S lik 1, den vi opptatt av. Og det å velge bare 1, den den mest brukte. Den skal vi bruke oss mye av. S lik 1, det betyr 1 kule. Og da må vi skrive en sånn fnytt over. 1 kule valgt. Ikke 2, men 1. Og så tar vi da, og da ser vi. Hva er spesielt med å velge 1? Jo, da det ikke forskjell på de situasjonene her nå. Fordi, jeg nok kan forklare meg hvorfor formlene da lik, hvorfor situasjon 1, 2, 3 og 4 må være lik. Dersom S lik 1. Hvorfor da alle 4 situasjonene like? Det vil si, da formlene sammenfallende. Jeg skal forklare meg hvorfor. Hvorfor formlene lik? Hvorfor de 4 situasjonene lik når vi trekker bare 1? Ja? Yes! La meg si det før du går videre. Veldig bra formulert. Det ikke noe rekkefølge å snakke om hvis du trekker bare 1. For det bare 1, så ikke snakk om rekkefølge. Da det bare 1 da. Det ikke går ikke å snakke om noe rekkefølge da. Det rett. Det det ene. Så når det gjelder her med ordne eller ikke ordne rekkefølge, ikke rekkefølge, det gir ikke mening å snakke om 1. Det ikke noe rekkefølge å snakke om. Bra!
Her da. Gir det noen mening å snakke om tilbakelegging eller ikke, hvis vi bare har ett trekk? Nei, sier han. For at vi kan, hvorfor ikke? For vi kan jo legge den tilbake igjen. Men det spiller jo ingen rolle om vi legger den tilbake igjen eller ikke, for at vi skal bare ha ett trekk, og vi skal ikke ha et nytt trekk. Så da spiller ingen rolle. Konklusjon. Med S lik 1, ett trekk, altså ei kule. Synes det var så godt det han formulerte, at det har jeg lyst til å skrive her nå. Og hvis vi får plass til det, så får dere kanskje plass til den setningen nederst der. Får dere plass til det, helt nederst, så ser vi. Hvorfor er da, når vi har S lik 1? Hvorfor er da når S lik 1? Alle situasjoner like, fordi begrunnelse. Svar. Med S lik 1, ett trekk, gir det ikke mening. Hvordan var det du formulerte det? Gir det ikke mening å snakke om? Gir det ikke mening å snakke om rekkefølge? Gir det ikke mening å snakke om rekkefølge? Eller har ikke noen betydning, kanskje, for følge? Og tilbakelegging eller ikke har heller, ingen mening. Og tilbakelegging eller ikke har ingen betydning. Det var det. Når S lik 1 trekker bare ei kule, hvorfor er da alle situasjonene like? Hvorfor? Jo, fordi med ett lik trekk, S lik 1, så gir det ikke mening å snakke om rekkefølge, for vi har bare ei kule. Og tilbakemelding eller ikke gir ikke noe mening. Har ikke noe betydning, for det betyr ikke noe, for vi har bare ett trekk og skal ikke ta et nytt trekk. Sånn. Da foreslår jeg at i starten av neste time så skal jeg lage en liten sånn introforelesning til øving 1, fordi at vi har kommet litt kort da, i forhold til det som er tema i øving 1. Så vi skal ha en liten intro, og så har vi deretter 10 minutter kvarter, og etter 10 minutter kvarter introen for øving 1, så kommer vi til å prøve å løse den sammen på vanlig måte. Og da vil jeg at dere skal gjøre sånn som før, for å printe ut oppgavene på papir, ikke ha det på PC eller mobil, for det blir så mye muskrift, sånn som vi husker fra matta. Så møtes vi kvart over.